Ja, da vi KK utslått av Køpen. Hva vil du si om kampen? Jeg synes det mye positivt. Det et lag som de sier i hvert fall de skal satse stort i år. Og vi spiller med dem i perioder veldig bra. Vi sliter, vi ikke begynt med den teknisk-taktisk, så vi har mye løpt og styrke. Så nå vi har to uker til å forberede oss teknisk-taktisk, så jeg synes det vi burde for å gjøre enkelte feil, og det vi visste det skulle skje, vi har gjort en bra prestasjon. Og det er serien nå som er viktig, og vi så jo like før seriestart. Ja, det er serien. Vi har akkurat sagt før kampen, det blir gøy å slå ut en første divisjonslag, men faktisk vi må vise frem hva vi må gjøre frem til serien, for serien er den som vi, det er målet vår. Hva vil du si om spillesalen i år i kontra det laget som spilte i første divisjon i fjor? I hvert fall vi har bredere lag. Vi har mistet en keeper, vi har mistet en venstreback, men vi har fått tilbake PC og Eivind Haukenes. Jeg tror vi har bredere lag. Vi har nå en 16-17 spillere som satser på fullt. Så det vil si den, i hvert fall hvis vi har stått i første divisjon, det kan bli vanskelig å utvikle dem. Men nå i andre divisjon, alle kan utvikle seg, alle kan komme i første seks, og alle kan prøve seg. Er stallen satt? Jeg mener, keeperplassen er jo tynt. Ja, det er ikke tynt. Vi har god keeper, men vi må finne en ny, ung, og hvem skal vi sette fremover. Tommy er god keeper, ikke en tvil om den, men vi trenger en keeper som skal være på hver trening, og fremover kan bli en fremgang for laget. Tommy har nok jobb inn i styret og som sportslig leder, så det er ambisjonen opprykk? Ja, ambisjonen er opprykk. Vi har et plan, fireårsplan. Vi skal satse selvfølgelig på opprykk, og vi jobber med den.